På Solstein har de forberedt seg til jul lenge. Nisser og engler lages i glassverkstedet, og julestemningen senker seg etter hvert over tre- og metallavdelingen. Og vi skal få være med. Det gleder jeg meg til. Jeg gleder meg til å ha dere på besøk her før jul. Og jeg gleder meg til å vise Haugalandet hvordan vi har det her på Solstein før jul. Desember er jo på noen av avdelingene våre kanskje den viktigste måneden. Da foregår det veldig mye produksjon av ting som vi skal selge. Og det er julekurver, det er glass, glasskunst. På Vilje og Ved er vi jo kjempeavhengig og gleder oss til masse folk i desember. Så det skjer mye i desember som kan være spennende for seere. TV Haugaland å få med seg. Og så er det julegaver, hvis du tenker så gjelder det. Ja, vi lager mye julegaver, så vi håper jo at det vil være mye under treet som er laget på Solstein. Ja, og så ligger jeg bare går til juletreet og synger over det. Det er jeg veldig glad for. Et barn er født i Betlehem, i Betlehem. De gleder seg Jerusalem. Halleluja, halleluja.